da er det kjøreturen i første ordentlige snøværet da. Så da får vi se. Men så dette er autosystemet her da. Bare husk på å slå motor. Autostart og stoppsystemet. Nå kjører jeg jo en Skoda 4-strekker, så dette blir spennende å se hvordan det går. Nå tar jeg med dere på en 5 minutter lang kjøretur, og så kjører jeg hjem igjen. Dette er bare for å vise snøværet og det føreforholdet vi har i kveld. Så jeg kjører ikke noe fort, det er for at alle sammen skal få med seg dette. Så dette er sånn, det er bare sånn for å vise hvordan føret er på Østlandet her i dag. Skådene her, de er egentlig veldig bra å kjøre, men kan ikke sammenlignes med Transit da, en Connect. Største fordelen på denne er jo firestreksystemet. Det har jeg jo allerede fått testet ut. Men jeg kjenner det, han har lyst til å slippe litt. Kjenner jeg småglatt. Kjøreturen fra meg på Østmodum, og den kjører nå i retning til Viksjøen, og på 5 minutter så skal vi komme veldig langt på denne kjøreturen her. Det er ikke brøyta utover Østmodum i kveld. Biler har jeg ikke lyst til, nei, dette her er sånn der autoblendsystem på denne leder. Jeg har ikke lyst til å møte biler nå, siden jeg ligger midt i veien. For her er det best å kjøre på grunn av hjulsporet. Som har parkert. Dette er jo veldig smart da, så legger jeg sånne svære snøhaver i veien da. Det er enkelte som faen ikke tenker når de brøyter, vet du. Nei, selv om man kjører 4x4-system, så skal man ikke stole blind på det. Så absolutt ikke. Nå, det skal man så absolutt ikke, for det er bare et hjelpemiddel, og man skal ikke stole 100% på det, for kjører du ikke etter forholdet, så er du fucka. Det kan fort bli litt verre når du kjører med 4x4 enn det du gjør med 2-hjulstrekker. Det er grei sikt og rimelig greit.